Forest. Hallo. Vi er her med Gnist for å rekruttere de beste studentene til lærerstudiet. Og det er ganske mange som er interessert. Vi lykkes i fjor med en voldsom økning i interessen rundt lærerstudiet, og nå legger vi om, sånn at det blir to løp fra høsten av. Og jeg håper at vi klarer å holde interessen. Det er det viktigste yrket man kan velge. Men jeg bestemte meg, jeg skal bare gjøre det hvis jeg kan bli god i det. Du, ja, ja, så, nei, det er virkelig sånn topp. Topp lærer, ja. Ja. Sånne som kommer inn og forklarer alt sammen i løpet av tre minutter. Og så går det bare lys oppover, ja, ja. Ikke sant? Du kan se det bare gnistrer. Ja. Ja, du ser virkelig at folk skjønner det. Det går som en bølge gjennom rommet. Ja, du hører faktisk at det begynner å knase rundt. Da er du. Ja, da har jeg funnet, ah, ja, det her kan jeg gjøre.